Retusjering har vært et hett tema i media i lang tid, og motemagasinet Elle uttalte i april at de retusjerer nesten alle bildene sine. Under deres kjendisspekkede sommerfest forrige uke snakket mange av de om sitt forhold til nettopp retusjering. Linnea Myhre forteller at hun ble retusjert så mye på coveret av det norske motebladet Cosmopolitan at hun ikke kjente seg selv igjen. Jeg har kanskje vært en av dem som har blitt retusjert mest i løpet av de siste årene, tenker jeg, på det et Cosmopolitan-bilde, men... Og det synes jeg ikke er så jævlig kult å bli pyntet på. Det føler meg ikke så jævlig bra da, hvis jeg... Eller at jeg ikke er bra nok, sånn som jeg ser ut i utgangspunktet, når de løfter hodet mitt og forstørrer puppene og sånne ting. Så det er jeg jo ikke så fan av, men... Så er jeg jo kanskje en hykler som jeg er, jeg vet ikke. Jeg er mest for å se på sirkuset, må jeg innrømme. Men du var altså på forsiden av et magasin, og så kjente du deg ikke deg selv igjen? Nei, jeg gjorde ikke det. Og de sier jo at, det var ikke så mye som har gjort med det, men jeg ser jo det. Jeg ser meg selv i speilet hver dag, og jeg vet at sånn ser ikke ut. Så det var litt rystende å se det i etterkant. Men jeg skjønner jo at det er sånn den bransjen fungerer, men det bør jo ikke være sånn. Jeg synes det er fint at flere av magasinene blir bevisst på det og merker bildene sine. Fordi at det gir jo et helt feil bilde av ting. Jeg har også sett bilder før og etter hvor du bare har en annen glød. Det er ikke sånn du ser ut til vanlig. Sånn er det jo. Så det at man blir mer bevisst på det også i bransjen synes jeg er kjempefint. Det man opplever som jeg synes ofte kan være veldig fint er jo det at en fotograf kan utfolde seg kunstnerisk i form av kontraster og i form av lys. Og sånn, det ser jeg jo. Jeg ser jo forskjell i at havet blir blåere, huden blir brunere, sånne ting. Men det synes jeg er liksom viktig for at en fotograf skal kunne skape det uttrykket han ønsker. Hvis ikke så blir alle bilder veldig, veldig like. Og kunne dra opp kontraster hvis du har lyst til å lage noe som er liksom sterkt, eller duse ned. Eller... Så den type effekter synes jeg det er viktig at man kan fortsette med, bare sånn at fotofaget holder seg spennende. Og det er sånn som man jobber, altså... Men akkurat det å se store forskjell på kroppen har jeg ikke opplevd. Jeg har ikke opplevd å ha sett at jeg har fått mindre nese eller liksom at det har skjedd ting med ansiktet. De har vært veldig gniten på retusjeringen på mine ting. Noe jeg skulle gjerne hatt mer retusjering på meg, sånn sett. Jeg har retusjert meg selv veldig mye. Har du det? Nei, altså jeg husker jo det var en periode på ungdomsskolen, tror jeg, som det var en kompis som introduserte meg for Photoshop. Og da var det liksom gøy å sitte og kødde litt, da, for du kunne jo få til nesten alt. Så jeg har jo vært klar over at det skjer overalt, egentlig. Men jeg tror ikke jeg har blitt retusjert. Kanskje, jo, jeg har nok på sånne coverbilder og sånn. Og hvis jeg har noen plakatbilder og sånn, så har jeg nok vært litt snill med sminka meg litt og sånn.